Man blir jo lei av å se ut som det her hele tiden. Er det en periode jeg i hvert fall hisser meg mer opp enn andre, så er det den perioden her. Jeg kjenner det å være innestengt så mye som det man blir jo gæren. Man blir gæren. Jeg i meg selv har en veldig kort lunte. Jeg blir fort irritert og sur for ting. Men jeg blir også fort blid. I tilfelle det er noen tidlige gutter her. I'm not a crazy hoe. Så derfor så har jeg laget en liste på 30 punkter som irriterer meg mye mer enn hva det egentlig burde gjøre. Punkt nummer 1 er noe vi alle i min generasjon er enige i, tror jeg. Og det er eldre på Facebook! Jeg er glad i eldre mennesker, jeg. Det er ikke noe i veien med det. Men det er disse, ok, eldre. Altså, vi sier 40 pluss på Facebook. Kommentarfeltene på og spesielt eldre i sånne kommentarfelt som sånn nyhetssider, sånn TV2 og VG og sånne ting, hvor det er en nyhet om en eller annen influencer, og det var et eller annet faktisk om Post Malone, og jeg ble så jævlig forbanna. Det var en sak om hvorfor Post Malone har tatuering i ansiktet sitt, og det er fordi at han føler seg mer kul og tøff, for han synes ikke han er fin uten tatuering i ansiktet, når jeg synes det er jævlig trist. Men i hvert fall så kommer det en eller annen smart gammel mann. Superstjerne? Aldri hørte om. Han er bare en av verdens mest solgte artister. Det er fordi at din generasjon is over. Bye bye. Og liksom sånn. Og hva er vitsen? Hva er poenget å ytre seg når du har så ræva meninger? Åh! Jeg kan sitte og lage en hel video om mennesker. Det er en... Åh! Det er en helt annen menneskesort. Disse som sitter i kommentarfelt på Facebook. Og hvis du ser en teit kommentar på Facebook fra en eller annen gamling, gå inn på profilen deres, fordi fy, der er det bare delinger av masse forskjellige nyhetsartikler med sånne noveller om hvor forferdelig og hvor lite du bryr deg, ikke sant? Og det er sånn, altså disse menneskene har ingenting annet å gjøre enn å sitte på Facebook og krangle med folk. Kommer de noe videre? Nei. Og hvis de vinner en argumentasjon, så da, får du penger? Nei, du får ingenting. Hva er vitsen? Da går vi videre. Ting nummer to som irriterer meg grenseløst, det er mennesker som bruker hersketeknikker. Som for eksempel hvis du sitter i en diskusjon med en gammel mann på Facebook. Altså sånne hersketeknikker som skal liksom høyne seg selv og være så nedlatende mot andre og få andre til å føle seg mindre eller mindre verdt, eller liksom sånne ting. Eller den emojien her, kan folk slutte å bruke den? Ting nummer tre som irriterer moi er når ting ikke lader. Og Mac'en min, den er snart 6 år gammel, det er helt sjukt. Ok, ikke 6. Den blei 5 i desember. Gratulerer med dagen. Men laderen har begynt å bli litt så som så. Jeg bytta den ut en gang, og noen ganger, sånn, en gang i hver tredje måned eller sånt nå, så gidder plutselig ikke laderen min å funke, og det er sånn jeg kan ta den ut og inn og ut, og ingenting funker, hjelper ikke å bytte stikkontakt, ingenting. Så la den roe seg ned en time, og så funker det. Men det passer veldig dårlig hvis jeg er midt i når jeg skal laste opp en video, og så går Mac'en i svart, fordi nå bestemte jeg meg for å ikke fungere mer, ikke sant? Og det er jo irriterende. Som faen. Bra, bra Apple. Jeg hater at jeg liker Apple, fordi Apple er egentlig skikkelig dritt på mange områder, men jeg kommer aldri i verden til å vie livet mitt til en Android, så jeg får bare leve med det. Ting nummer 4 er noe som skjer meg oftere enn det egentlig burde gjøre, og jeg lurer på om jeg burde søke hjelp hos en nevrolog eller noe. Men jeg mister ting hele tiden. Jeg kan, altså ikke miste som at jeg har mistet det et sted, men at jeg holder det i hånda, så slipper jeg det på bakken. Som om hendene mine plutselig bare sånn, nå gidder du ikke mer. Hvorfor? Og spesielt når jeg lager mat, det er sånn her, jeg kan lage en brødskive, skal jeg legge den på tallerkenen, så holder jeg den utenfor kanten der jeg lager maten, og så skal jeg legge den, og så mister jeg den på gulvet, og så må jeg lage helt på nytt, og så er det sånn, hallo, hvorfor? Why? Dette må være noe som irriterer meg mest at the moment det skjer. Det skjedde bare for et par dager siden, når jeg skulle re opp senga mi. Det var for tredje gang så måtte jeg brette ut den her på nytt, fordi jeg alltid fikk dyna på vranga, eller at jeg fikk dynetrekket på vranga. Det var jo irriterende nok i seg selv, liksom. Og så når jeg liksom endelig får det til, så klarer jeg å sette hullet på dynetrekket fast i dørknaggen på garderobeskapet. Og jeg hadde begge hendene mine inn i dyna, og så hvis jeg skulle ta ut og løsne fra garderobeknotten, så måtte jeg ta hendene mine ut, og da måtte jeg ta hele dyna på nytt, for da hadde jeg ikke hendene mine inn der lenger. Så jeg prøvde alt jeg kunne å bare riste sånn. Men så hang den fortsatt fast, og det er sånn at ting henger fast. Så jeg blir så svett, jeg. Det er helt utrolig hvor mye det irriterer meg, og jeg skriker, og jeg, ok, jeg skriker. Jeg blir så fra meg, og rett etterpå når jeg har fått løst hendene og alt sånt her, så er det sånn, oi, chill. Da innser man jo at man er litt gæren.
Ting nummer 6 som irriterer meg er når stoffet på genseren eller i buksa setter seg fast i glidelåsen. Og det er sånn der uansett hva man gjør, det går ikke an å dra det fra hverandre. Hvis du endelig klarer det etter et kvarter, så skal du dra den, så skjer det igjen! Dere vet, den brune jakka mi, den kan jeg kan aldri sippe den opp, fordi at det er så mye fabrikat på innsiden at jeg må sitte i 20 minutter med jakka på gulvet og liksom gjøre sånn, og så kan jeg hoppe inn i jakka og ha den på. Eller det går ikke. Nektes å gjøre hvis det er på meg. Neste ting tror jeg er noe som mange kjenner seg igjen i, og det er når du skal logge inn på mail eller Facebook eller et eller annet fra et sted der du ikke har skrevet inn passordet fra før, og så står det feil passord, så er det sånn, ok. Har jeg tidlig demens? Greit. Fortsetter du å prøve, og det går ikke. Og så er det sånn, hva i faen? Og så sitter du der dritlenge, og så er det sånn, nei vel. Og så tar du på glemt passord. Men så blir dette glemte passordet sendt til en e-post som du ikke har, eller et gammelt mobilnummer som du ikke har tilgang til, og så må du ha et nytt passord igjen til den e-posten som fra den for, ikke sant, som blir sendt til, og så blir det en sånn evig runddans, så tar det 2 timer før du er inn på den originale brukeren du skulle inn på i første omgang, og så når du endelig kommer til at du kan bytte passord, så på den første tingen du egentlig skal inn på, så står det du kan ikke ha passord du allerede har fra før. Hva? Ting nummer 8 skjer meg hver gang. Jeg skal åpne en dorull. Jeg drar av første laget, og så blir det enten 1 lag eller 3 lag. Jeg må alltid liksom surre sånn og sånn og sånn og sånn, og så har jeg den veien den skal være. Forstår ikke, hvorfor ikke bare ha 2 lag, fordi dorull er jo av 2 lag. Hvorfor skjer ikke det med en gang? Hvorfor har jeg så problemer med det? Ting nummer 9 er noe man merker av veldig godt her i Oslo, fordi her er det mye rulletrapper. Her har vi en regel at hvis du skal stå stille i en rulletrapp, så skal du stå til høyre, og hvis du skal gå i rulletrappa, så skal du gå langs venstre opp. Men så har du denne Ragnhild på 59 som skal innom gullsmeden for å få et stykke arv. Og så står hun midt i rulletrappa med armene på hver sin side gjennom hele rulletrappkjøringa, og det blir kø. Lang kø. Du er der selvfølgelig fordi du var ikke kjapp nok til å snike deg forbi. Skjerp deg, Ragnhild. Neste ting er noe som også forbauser meg. Og det er åpning av pappkartonger. Og så skjer dette. Every time. Er det så dårlig limt, tenker jeg. Når det står riv her, og så går det ikke an å rive der. Og du har et godt tak, men det går ikke. Så du er nødt til å klippe det opp, og da ødelegger du hele pappa. Neste ting også er, altså jeg har merket at jeg er veldig dårlig på å åpne ting. Fordi neste punkt er teip. Teip. Når du skal åpne en teip for første gang, og du må rive sånn, og så river du i 4 tynne strimler i stedet for 1 stor, og så fortsetter du å rive, og så får du aldri de 4 bitene til å møtes til 1, og så og ødelegger du hele tiden. Åh, folk som sniker, enten om det er i kø i butikken, eller om det er bilkø, folk som sniker. Åh, da er man er så egoistisk når man sniker. Fordi man sniker fordi at man ikke vil stå i kø. Tror du alle andre har lyst til å stå i kø? Nei! Og når man sniker, så har man stått minst i kø. Så det er egentlig den foran deg som burde snike. Nå kommer vi litt tilbake igjen til det med at jeg mister ting. Fordi noe jeg mister mest er bestikk. Og spesielt med håndtaket da opp i middagstallerkenen. Med masse saus. På håndtak, ikke sant? Nå reiser opp, og skal man skylle den, eller skal man finne en ny? Når du skal hjem fra en lang dag, du tar opp nøkkelen fra jakkelomma, skal til å stikke den inn i døra, men så oppdager du at nei, den har tuklet seg inn i nøkkelringen. Og så er det sånn, hvordan går det an? For det går jo faen ikke an å dra den ut igjen. Det er som hodetelefoner, det er sånn, det går ikke an å få dem fra hverandre, men hvordan er det de får til å komme inn? Hvordan klarer de det uten noe hjelp med hender? Skjønner du hva jeg mener? Hvordan er det? Hvorfor har sko hull under. Fordi når du går på grus, så får du 15 000 små stein inni disse hullene. Jeg skjønner jo at vintersko skal ha mønster for at du skal få bedre grep i snøen og sånn. Men trenger de å være så jævla svære, fordi at det bare fester seg stein og smågrus, og så går de irriterer over det. Og så gidder du ikke på en kald vinterdag sette deg ned i snøen for så å rive ut det, og så går det ikke an, og så er det så kaldt på fingrene at det går ikke an å lirke det ut, og så river du opp neglen og begynner å blø, og så det tar helt av. Nå, i disse
disse koronatider så irriterer det meg så jævlig først og fremst folk som ikke klarer å holde avstand. Du ser med en gang hvem som ikke bryr seg når du kommer gående mot noen, at de flytter seg ikke, liksom. Og så har du disse klingene på 4-5 personer som står midt på et gangfelt. Hva skal du ha til middag i dag da? I don't care! Jeg vil ikke gå ut i bilveien for å kunne gå forbi dere. Gjern dere! Eller disse som ikke gidder å stå på de der tydelig markerte 1-meters mellomrom-klistremerkene som er festet på bakken ved kassene der, som står mye nærmere enn deg. Og jeg synes det er så disrespectful, for det er sånn, ok, drit i reglene du da. Men den foran deg vil gjerne ikke bli smittet og vil holde, følge reglene. Så det var faen! Mennesker som spiser eller puster høyt. Det er sånn at når jeg først irriterer meg over et menneske generelt, så er det sånn, uansett hva de gjør, det bare irriterer meg. Altså, det er ikke, jeg synes ikke smatting er ekkelt. Jeg synes ikke det er ekkelt å høre at en person tygger mat. Jeg synes det er irriterende å høre på lyden. Du hører det liksom sånn, homofober som har som et eneste argument at ja, men Gud produserte oss for å reprodusere. Du skulle ikke blitt produsert, hvertfall. Dårlig internett. Når du gjør noe for noen, og så takler de deg ikke. Her sitter du og bruker flere timesvis på et arbeid til noen, og så takler de deg ikke. Åh, det er sånn, her, vær så god, her har du produktet ditt. Åh, ok. Faller det ikke naturlig å bare sånn, takk? Hvorfor kommer ikke det naturlig å si takk? Skjønner ikke. Når folk sier kjøleskap og kino og kjøtt og sånt. Det er SKJ-lyd, da er det kjøleskap, kino, kjøtt. Det er ikke noe SH her. Lær deg norsk, og ikke kom og si, åh, det er dialekt. Nei, det er du som ikke kan prate, hold kjeft. Gjentagende lyder, det må være noe av det verste jeg vet, helt ærlig. Å tråkke i vann med sokker på beina er så disgusting. Det føles som du har en kondom tredd nedover beina, og det er sånn... Når du nettopp har hatt en ting i hånda, som for eksempel mobiltelefon, og så legger du den fra deg, tar på deg sko, skal ut døra, og så er den borte. Det er sånn, hva i helvete? Finnes det en gjenferd her som tar ting og bare kødder og legger det nederst i skittendørskurven? Når du prøver å ha en samtale med noen, du sitter face to face, har en samtale med noen, ingen sitter med mobilen sin, plutselig tar vedkommende opp mobiltelefonen, og så er det sånn, ja, ok, ja, da bare venter jeg da. Neida, jeg hører det, mens jeg ser denne YouTube-videoen her. Nei, det gjør du ikke. For all del, hvis vi ser film sammen, greit, du trenger ikke å følge med på filmen. Men ikke spør meg 15 ganger om hva som skjer fordi at du sitter på mobilen. Helt jævlig ærlig. Dette her er jævlig klisjé å si, men folk som tror de er bedre enn deg, tenk å gå rundt og tro at du er bedre enn et annet menneske. Tenk at du går sånn og bare sånn, jeg burde få denne her før deg, fordi... Jeg er bedre enn deg. Jeg har lyktes mer. Jeg har mere venner. Tenk å tro at din verdi da er høyere enn et annet menneske sitt. Så utrolig flaut du går rundt, sånn. Altså, for all del, elsk deg selv. Men vit at din verdi er helt likt som alle andres verdi. Så pinlig. Gå rundt der og bare, jeg er bedre enn deg. Og jeg er bedre enn deg og deg. Tenk å gå. Det er veldig flaut. Yes, folkens. Men det var i hvert fall videoen. Det var kjempedeilig å kunne få ut litt dritt og møkk. Kjenner at det irriterer meg mye disse tider. Det er jo ikke så rart. Jeg håper at jeg ikke er den eneste som irriterer meg så mye over så mye småting. Men jeg vet det finnes flere. Gjerne kommenter hva dere irriterer dere over i kommentarfeltet. Så kanskje vi finner våre soulmates. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen hvis dere gjorde det. Tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det!